Veldig gildt å være her sammen med dere i kveld òg. Jeg tenkte når jeg sang denne siste sangen, at det handler litt om det som jeg skal ta fram i dag. Dette med Jesus sin lidelseshistorie og et lite punkt egentlig bare ifra den. Han som hele hans liv var et liv i plassen for oss, i stedet for oss. Og alt det han gjorde, det var i plassen for oss, for at vi skulle gå fri, sånn som vi hørte i sangen i dag. Jeg tror vi vil begynne med å be litt sammen. Himmelske Far, nå kommer vi fram for deg igjen. Vi takker deg, Herre, for ordet ditt, og vi takker deg for muligheten til å samles fritt om ditt ord. Jeg takker deg, Jesus, fordi at når du åpner, så er det ingen som kan stenge. Og når du stenger, så er det ingen som kan åpne, Herre. Du har all makt. Nå ber vi, Herre, at du vil åpne for oss. Åpne ordet for oss. Åpne våre øyne, Herre, sånn at vi kan se hvem du er. Rør med våre hjerte og gi oss en nådestund, Herre. Amen. Det ordet som jeg har stoppet opp for, det står i Johannes kapittel 18. Og i vers 12 så står det: «Vakta og høvedsmannen og tjenerne til jødene greip da Jesus og bandt ham.» Vakten, høvedsmannen og jødenes tjenere greip da Jesus og bandt ham. Det handler om at Jesus, han blir bonden. Og det er egentlig noe som jeg ikke har lagt merke til før når jeg har lest om Jesus og om gangen hans til Golgata. Men så holder jeg på å lese en bok som heter Guds lam av Andreas Fibinger. Og det var egentlig han som satte meg på denne tanken her med hva det betyr at Jesus ble bonden. Så jeg vil dele litt hva jeg har tenkt i forbindelse med det, og også se litt på hva det Bibelen sier. Hvorfor måtte Jesus bli bonden, og hva betyr det? Det er ikke hvem som helst som blir bonden her, men det er Jesus. Det er han som er all verdens frelser. Han som var helt uskyldige. Han som var helt uten synd, helt fullkommen og reine. Det er han som blir bonden. Han som bare hadde vært god. Han som bare kom for å gi liv. Han som bare kom med overflod. Nå blir han bonden selv av syndere. Jesus sine hender hadde velsignet disiplene. Jesus sine hender hadde rørt med den spedalske. Det står i Matteus 8 om en spedalske som kom og falt ned for han og sa: «Herre, om du vil, så kan du gjøre meg rein.» Om du vil, så kan du. Det er bare en som kan gjøre det han vil. Og det er Gud. Bare Gud kan gjøre det som han vil. Kanskje har den spedalske hørt på Jesus når han har talt i bergpreika tidligere. For Jesus, han talte annerledes enn alle andre. Han talte med myndighet, står det. Folk var slått av undring over hans lære. Så faller denne spedalske ned for han og sier: «Om du vil, så kan du gjøre meg rein.» Og ikke bare sier Jesus til han at han vil det, men det står at han rettet ut hånda, rørte med han og sa: «Jeg vil, vært rein.» Og straks ble mannen renset for sykdommen sin. Det var Jesus sine hender. Jesus, han kunne bare sagt et ord, men så rører han med han. Og vanligvis var det sånn med spedalske, sant? De var ureine. Det var noen som en ikke ville ha noe med å gjøre. Og hvis en rørte med deg, så ble en urene selv. Men i dette tilfellet så skjer noe annet. Egentlig er det motsatte. Den spedalske, han blir rene. Fordi det var nettopp Jesus som hadde rørt med han. Jesus, han skulle snart avta all verdens sykdom på seg. All verdens urenhet. All verdens synd. Og gjøre alle som vil ta imot han, som vil la han røre med dem, de vil han gjøre rene. Jesus sine hender hadde rørt med datteren til Jairus,
Han som var synagogeforstander, for det står at det datteren hans, hun var akkurat død. Så det hadde kommet sånn at det var jo ingen menneske som kunne hjelpe lenger. Han skriver i denne boken sier om Guds lam, så skriver han at det, vi har jo ofte så mye tro på menneskene sine hender. Hva menneske kan få til. Hva vi kan greie for noe. Men nå var altså han, Jairus, kommet der at mennesket kunne ikke hjelpe lenger. Og så gikk han i sin nød til den eneste som kunne hjelpe. Og det var Jesus, og så faller han fram for han, ned for han, og så sier han, «Dotter mi er nett nå død, men kom og legg handa di på henne, så vil hun leve.» Og Jesus han blir med hjem, og så reiser han jo opp igjen. Det var Jesus sine hender. Jeg har lyst til å si at i møte med sånne fortellinger som det, i møte med når Jesus gir døde liv igjen, så jeg har lyst til å si noe om det, at det er mange som opplever at Gud ikke griper inn i vanskelige ting. Det oppleves ofte sånn at det er stilt ifra himmelen. Det var ikke sånn vi hadde tenkt i alle fall at det skulle skje. Det var ikke sånn vi ville. Vi ønsket så at Jesus skulle komme, og så føler vi ikke at han kom. Det er vanskelig. Men jeg har lyst til å peke på det, at det en dag så skal ikke sykdom være mer. En dag så skal ikke døden heller være mer. En dag så skal hver tåre bli tørket vekk. Det skal være en fullkommen glede for alle de som tror på Jesus. Alle de som har tog imot ham. Og det tenker jeg denne teksten viser frem mot. En dag så skal alle mennesker stå opp igjen. Og de som har eid Jesus, de som har livet, de skal stå opp til evige salighet. De som i sin nød ikke finner hjelp som menneske lenger, men må rope bare til ham. Ja, da skal de få ha det evig godt. Så jeg har lyst til å si, fortsett å rope til ham i din nød. Her var det en far som kom for dotter si. Men noen ganger så er det også ungene som kommer med foreldrene sine og ber. Herre, du må gi dem livet. Det er livet som er det viktigste livet av alt å eie, og det er det evige livet. Det er livet som du har når du har Jesus. For det står i 1. Johannes 5,12 at den som har sønnen, har livet. Og den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Der Jesus får slippe til, der kommer han med liv. Liv og legedom for vår sjel. Det er alt vi trenger for evigheten. Jesus ble bonden, leste vi her. Ikke ser man denne natten eller tidlige morgenen. Er Jesus bonden i mitt liv? I min heim? Er det sånn at her vil jeg helst være i fred? Jeg har lyst til å spørre, hva plass har Jesus for deg? Hva plass har Guds ord i ditt liv og i din heim? Og ikke minst i mitt liv. Paulus han skriver til menigheten i Kolosse, «La Kristi ord bo rikelig iblant dere. Når vi samles til møte, når vi samles som kristne, skal vi la det bo rikt iblant oss, men også i familien, også når vi er hjemme. At vi lar Jesus få være i sentrum. At min heim kan være en plass der Jesus trives. Og der han har lyst å være. Det står i Matteus 13, når Jesus kom hjem til heimbyen sin, til Nazaret, så kunne han ikke gjøre så mange mektige gjerninger der på grunn av vantruer deres. Men vantru som bandt Jesus. Er det sånn selv jeg? At du ikke tror på han? Eller at du ikke ønsker å leve etter Guds vilje med livet ditt? For Jesus være med å bestemme hva du ser på fjernsynet, på film, på internett, hva musikk du hører på. Det vi følger oss med det, det gjør noe med oss. Det får så fort også plass i våre hjerter. Og hvis det er noe som går på kompromis med Guds ord, eller som Bibelen sier er synd, som tar mye plass, så gjør det at vi... Ja,
Ja, hvis at vi ikke kommer til Jesus med det, så vil han ut av hjertet vårt. Hvis vi ikke bøyer oss for han. For den hellige ånden er sånn at han trives ikke. Det er synden. Synden den skal bekjennes og ikke unnskyldes. Og så tror jeg også det at vi blir på en måte litt sånn utarmet som kristne. Hvis vi følger oss med det som er av denne verden her. I stedet for det gode som Gud har gitt dere i sitt ord, det som er sant og det som holder. I dag er det så mange retninger som en kan velge. Det er enormt mye religiøsitet som ikke nødvendigvis er fra Gud. Tegn og under betyr ikke heller at det er fra Gud. Heller ikke at det virker. Leste nettopp litt i Dagen, der de holdt på med sånn der alternativ medisin og behandling. Så kommer en inn under noen sånn åndskrefter som en ikke aner konsekvensen av. For hvis det ikke skjer i Jesu navn, når det ikke er Guds ånd som virker, ja, hva er det da? Vær forsiktig med hva du fyller deg med. Fyll deg med Guds ord, og så står det at vi skal prøve alt. Og så skal vi få holde fast på det som er godt. Og også forkaste det som vil ødelegge det åndelige livet og relasjonen og hjertet vårt i forhold til Jesus. Er det sånn i livet mitt at jeg vil ha Jesus med så langt og så ikke lenger? At jeg kan ha han med litt på møter, så kan jeg være kristen da, og så når jeg går ut, så preger det jo ikke mer. Jeg vil ikke at han skal være her og bestemme i mitt liv. Det kan være ydmykende at Jesus skal bestemme. Men det er også frigjørende så godt, fordi han vil det beste for meg. Han er interessert i at vi skal nå hjem. At vi skal bli berget for evigheten. Og hvis jeg binder ham, så er det egentlig til min egen ulykke. Hvorfor ble Jesus bunden i denne natt til Getsemane? Jo, det var jo fordi at meg og deg skulle gå fri. Det var for at meg og deg skulle gå fri. Guds sønn ble bunden i plassen for meg og deg. Vår synd ble lagt på ham. Han skulle leve, han skulle dø i plassen for oss. Og i samme kapittel, i Johannes 18, vers 8, andre halvdel der, så står det da, er det da meg det leide etter, så la disse gå. Sier han om disiplene, til de som skal komme for å ta han. Er det meg dere leide etter, så la disse gå. Så tok de ham, og så fikk de andre gå fri. Sånn er Jesus. Alle vi mennesker, vi har syndet. Vi står uten ære for Gud, står det i Romerne 3. Vi er bonde av syndens lenke. Vi er bonde. Egentlig sånn at vi kan ikke, altså, vi er ikke fri til å ikke synde i oss selv. Det er noe som binder oss. Det står i Efeserne kapittel 2, Paulus skriver, jeg kan bare lese egentlig hele ifra vers 1 der. Dykk og har han gjort levende, det som var døde på grunn av misgjerningene og syndene dere. Han sier de var døde på grunn av syndene. Syndens lønn er døden. De var døde, helt uten åndelig liv. Så står det videre. I disse ferdes det før etter denne verdensvis, etter høvdingen over makten i lufta, den ånden som nå virker i barn og åt vantruer, står altså med en ånd som virker i de som ikke tror på Jesus. De vandrer på denne verdensvis, etter høvdingen over maktene i lufta, etter djevelen, på grunn av at de blir slaver under han på grunn av synden. Men så står det i vers 3, og mellom deg ferdes vi alle før, etter lysten i vårt kjød, og vi gjorde det kjød og tankene ville. Av naturen var vi vredens barn, liksom de andre. Det er noen voldsomme ord han bruker. Vi gjorde det
kjød og tankene ville, vi fylte lysten i vårt kjød. Og vi kan oppfatte mange ganger i dag at da er en jo virkelig fri. Det som blir framstilt i samfunnet er jo å leve som en vil. Og alltid ha tilgang til alt jeg har lyst på. Og alltid gjøre det som jeg vil, og være herre over meg selv. Det blir jo framstilt som den friheten. Men det er ikke det, det er bare bonden av synden når du ikke er Jesus. Jesus han ble bonden for at vi skulle gå fri fra syndens lenke. Komme fri fra Satans makt og komme til Gud. Det var vi som hadde egentlig fortjent å bli bonde. Det var vi som hadde fortjent syndens lønn. Den evige fortapelsen, sier Bibelen. Bibelen sier det er to utganger på livet. Så kommer det an på hvordan vi stiller oss til Jesus. Om vi vil ha han som herre og frelser i vårt liv. Vi passer ikke sammen med en hellige Gud. En som er reine, en som er rettferdig og bare god. Fordi det er ikke vi. Vi venter ikke vår egen vei. Men så sier Bibelen noe at Gud elsker oss allikevel så høyt. Og jeg tenker, vi er så vant til å høre det, men det er egentlig det minst selvfølgelige. At Gud elsker synderne så høyt. At han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evigt liv. Altså det er ingen som trenger å gå fortapt. Fordi Gud har gitt et offer som er fullkomment. For at vi skal få evigt liv, for at vi skal gå fri. Den moderne versjonen av dette er vel at Gud elsker verden så høyt at alle får evigt liv. Men det er hver den som tror på sønnen, som ikke skal gå fortapt, men har evigt liv. Jesus han ble knust. Jesus han ble forlatt av Gud. Fordi at vi skulle få komme tilbake igjen, fordi at vi skulle slippe å oppleve det. Så tok han straffen. Livet og saligheten, alt, er å få se Jesus. I Romerne 10 og vers 21 så siterer Paulus et vers fra Jesaja. Der står det, men til Israel sier han, hele dagen retter jeg hendene mine ut til et ulydig og trassig folk. Det var noen ord til Israel at Gud han rettet hendene sine ut til et ulydig og trassig folk. Men så leste jeg akkurat husandagsboken til Rosenius om akkurat dette verset her, og det var det noe som talte til meg. For å fortelle noe om hvem Gud er dette verset her. Fortell også noe om hvordan menneskene er, hvor fort vi er å være ulydige og trassige. Men først og fremst om hvem Gud er, han som rekker hendene sine ut til de som er ulydige, til de som er trassige, til de som venter seg sin egen vei, og som ikke vil følge han. Det er ikke Gud det står på. I 2. Korinterne 5, vers 19, så står det, det var Gud som i Kristus forlikte været med seg selv, så han ikke tilrekner deg misgjerningene dere, og la ordet om forlikingen ned i oss. Det står at Gud han ordnet det, forlikt verden med seg selv, forsont verden med seg selv, så det er mulig å vende hjem igjen. I Kristus. Han tilrekner nok ikke lenger synden noe, overtredelser noe, det som er gjort gale. Fordi det gjelder for han det som Jesus har gjort. Har du sett det? At det gjelder for deg, så kan du komme til Jesus og så kan du få liv. Dere var en gang døde, skrev Paulus til efeserne. Dere også har han gjort levende. Du kan få leve med Jesus fordi han døde for deg. Likevel så sto det noe her at de var ulydige og trassige. Og det tenker jeg det er noe som ligger i vårt hjerte. Dette med at vi er så vanskelig for å bøye oss for Gud. Vi vil ikke gå Guds vei. Vi vil gå vår egen vei. Mennesket må bøye seg for Gud.
Gud han står de stolte imot, men de ydmyke gjør han nåde. Står det flere plasser i Bibelen. At vi må på kne for han. Og gi han rett når han taler til oss. Når du tar imot Jesus som den han er, som din frelser, som din Herre, da blir du bonden til han med noen evige bånd. Og det er Gud som binder dem, det står det om i 2. Korinteren 1.21. Men han som binder både oss og dykk fast til Kristus, og som har salvet oss, det er Gud. Altså Gud har bundet oss fast til Kristus, du som tror på han. Og igjen så er det dette her, at for Gud så er det ikke noe sånn kanskje. Gud han står fast, Gud har sendt sin sønn. Han har åpnet veien, og hvis du tror på han, han binder deg så fast inntil seg, og han slipper ikke. Uansett om alle andre ting i livet ditt eller i verden kan rokkes, så rokkes det ikke. For det har vært et offer. Han slipper ikke. Du kan gå vekk fra han, for han tvinger seg ikke på deg. Men fra hans side så står det urikkende fast. Jesus ble bonden. Er du bonden? Det kan være synd som binder deg. Jesus han kan løse. Han er den eneste som har makt til det. Er du bonden av andre mennesker? Er du bonden i tanker om deg selv? I dag så er det blitt veldig viktig det der å ta vare på seg selv. Og det skal vi virkelig gjøre, og vi skal selvfølgelig ta vare på oss selv, men ikke bare det. Det må ikke stenge for Jesus. Det må ikke bli bare et sånn selvfokusering. Men at vi ser sant på oss selv, og det gjør vi når vi ser på Jesus og når vi ser i Guds ord. Å være et sant menneske, det ser vi hvordan Jesus var. Han var ikke noe overmenneske, ja, han var sann Gud, men han var også sant menneske. Er du bonden av noe? Pilatus, han var den som overga Jesus til korsfestelse. De fikk lov til å gjøre med han sånn som de ville. Og det er nok den største forbrytelsen som er skjedd på denne jorda her. Når han som bare er rene kommer ned. Han som har skapt verden med sitt ord. Tenk på det. Han som var helt uten synd. Som kom bare for å gi. Kom bare med overflod for å være god. Han kom bare for å frelse. Og så viser på en måte menneskeheten sin enorme ondskap i dette her. At vi tar liv av han. Det fantes ikke svik i hans munn. Det var ingenting. Men til slutt så var det at han sa han var Guds sønn. Det var sannheten. Og så tålte vi det ikke. I møte med Jesus som er så herlig og så ren, så får vi se at det er ikke med. Han er så annerledes enn oss. Pilatus står at han tok vatten, og så vaskte han hendene sine mens folket så på. Så sier han, jeg er uten skyld i blodet på denne rettferdige mannen. Dette vil lyte det svaret for. Så prøver han så fraskrive seg ansvaret sitt med å vaske hendene sine. Det nytter egentlig ikke å vaske seg selv. Det er bare Jesus som kan gjøre det sånn at vi blir rene. Rene for Gud. Det var vår synd han gikk til Golgata med. Det var vår synd som gjorde at han hang der på korset. Og så betalte han for det alltid sammen. Det som det egentlig stod skrevet at Maria hadde gjort. Jesus han kunne jo sagt det når de spurte han ut. At det, vet du hva, det er ikke jeg som har gjort det, men det er Maria og alle andre. Men så gjorde han ikke det. Og det kan vi få lov til å takke han for. Fordi at han tok det alt på seg. Jesus sine hender i dag, de er naglemerket. Det er tegnet på det at han har tatt vår straff, at han er sont fullkommen, at han døden ikke kunne holde på han.
Det viser hva det koster for Gud å frelse oss. Det var verdt det for å få meg og deg hjem. Så er det en situasjon jeg vil ta med til sist. Det er fra Høysangen, kapittel 5. Høysangen handler om det Salomo som er skrevet, og så handler det om forholdet mellom en brudgom og bruden. Og det har jo noe å si til meg som lever i dag, som tror på Jesus. For Bibelen sier at Jesus han er vår brudgom, og så er vi, som er menigheten, med hans brud. Og så er det noe her med hans hånd som virkelig griper meg, og som er spennende. Og der, for der står det at han er kommet, egentlig bare for å være god. Jeg skal lese i Høysangen 5, vers 1-4. Jeg er kommet til hagen min søster, min brud. Jeg har plukket myrren min og krydderet. Jeg har etet honningkaka mi og honningen. Jeg har drukket vinen min og melka. Venner, et og drikk. Drikk du glade, mine venner. Jeg søv, men hjertet mitt våker. Da lyder røsta til vennen min, han banker på. Lat opp for meg, min søster, du min kjæreste, min due, du min reine. For hovedet mitt er fullt av dogg, lokkene mine av nattedråper. Jeg tar av meg kjolen, skulle jeg ta den på meg att? Jeg har vasket føttene mine, skulle jeg da sylke de til? Vennen min retter hånden inn gjennom luka. Da ble hjertet mitt rørt for hans skyld. Det er noe med hendene hans som rører med hjertet hennes. Hun venter på at han skal komme til hagen, han skal komme til hun. Og nå er han der, bare for å være god, for det står at han er et og drukket, så han kommer for å gi det videre. Et og drikk, sier han. Det er noe han vil gi. Men nå så virker hun ikke så interessert i å åpne døra lenger. Det står at hun søver. Men hjertet mitt våger, sier hun. Og så hører hun røst, og hun hører at han banker på, for han er på utsiden. Og så er det noen små ting liksom, som gjør at vi ikke vil slippe han inn. Dårlige unnskyldninger på en måte, likegyldighet. Jeg har tatt av meg kjolen, skulle jeg ta den på meg igjen? Akkurat som det var noe problem. Men tenk hvem som står utføre. Hvis det er han som er kongenes konge. At det er min brudgom, Jesus Kristus. Jeg ikke vasket føttene mine, skulle jeg da skittne de til? Det er en sånn likegyldighet som jeg kan kjenne igjen. Du som venter på Jesus, han er her. Han er i sitt ord. Og han har kommet. Det er jo det denne fortellingen, jeg er kommet, sier han. Og Jesus han kom for 2000 år siden. Det handler om å se dette. Det er fullbrakt. Det er gjort. Og så kommer han igjen og igjen når vi samles i hans navn. Så vil han røre med oss. Og så vil han vise det som jeg tror han viser her. Det står bare at han retter hånden inn. Så er det et eller annet med hans hånd som rører, altså med bruden sitt hjerte. Så er det noe som, med Jesus som kan røre med våre hjerte igjen og igjen. Som kan tenne dem i brann. Som kan gjøre at vi får fornyet kjærlighet til Jesus. Kan det være naglemarkene? Kan det være det som viser hva det koster? Det er ikke noe som kan tenne en synders hjerte sånn i brann, som å se det. Se hva det koster Guds sønn å kjøpe meg. Se hvor høyt jeg elsker. Jeg er kommet, sier han. Slipp meg inn. Og når han viser hånda, så går hun å åpne døra. Når Jesus kaller deg, åpner før det er for sent. Før han er gått. Nå er tida. Han er her. Slipp han inn. La han få tale med deg, og la han få oss i tale. Når han peker på ting i våre liv, skal vi be sammen. Far i himmelen, takk fordi at du sendte din sønn for å lide og dø i vårt sted. Takk fordi at Jesus ble bonden for at vi skulle gå fri.
Takk, Jesus, at du har all makt i himmel og på jord. Takk at du kan bryte syndens lenke. Takk at du har gjort opp for våre synder, Herre. Og om noen fortsatt sitter nedtynget i synd, så ber jeg at du må komme inn. At du må frelse dem. At du må løse dem som bare du kan. Du ser djevelen som så fort vil komme, Herre, og anklage oss, som vil ha oss til å henge fast i synden. Jeg ber at han må vike, Herre. Jeg ber at han ikke må få la oss holde oss vekk fra nådestolen og fra deg. Så jeg vil be for forsamlingen her, Herre, og be for meg at jeg stadig må få være der, at jeg ser hva du har gjort for meg. At jeg må gi deg rett når du taler til meg i mitt liv. Og at jeg alltid slipper deg inn når du kommer på avstand. Herre, må du være oss nær. I Jesu navn. Amen. Jeg tenkte bare jeg skulle si det også til slutt, at hvis noen ønsker forbønn eller samtale eller sånn, så er det bare å ta tak i meg nå i kveld eller disse dagene her.